Klokka er 7:10, og jeg er oppe nå, men jeg har fått nok søvn i natt, for å si det sånn. Jeg var jo hjemme her. Ja, jeg husker ikke når jeg var hjemme her, men vi avslutta vloggen rundt 8, tror jeg det var. Og så var jeg sånn, åh, nå skal jeg sette meg og spise kveldsmat, og så skal jeg se på Hver gang vi møtes. Jeg fikk spist kveldsmaten da, jeg fikk ikke sett på Hver gang vi møtes. Jeg husker at jeg så på telefonen min, da var klokka 21:09. Og tror jeg sovna på sofaen rett etter det. Og våkna sånn 10:50 eller noe sånt nå. Og bare sånn, hæ, skal jeg gå og legge meg kanskje? Gikk på badet, pusset tenner, ordnet meg sånn for kvelden. Og så var jeg våken en, ja, litt over en time. Jeg vet at klokka var sånn 00:20 et eller annet. Da så jeg på telefonen min. Men jeg tror også jeg sovna igjen da, ganske kjapt etter det. Og sov nå til klokka 7. Så jeg har fått masse søvn i natt. Jeg bare sovna fryktelig tidlig. Og Mikkel sov jo til 7 i går, så det er ikke det at jeg har fått dårlig med søvn. Jeg sovna litt senere enn han selvfølgelig. Jeg sovna ikke 8:30, men det var ikke nødvendigvis det at jeg hadde vært oppe drittidlig heller. Jeg vet ikke hva det var for noe med meg i går, men sliten var jeg i hvert fall og trøtt, så da tok vi en tidlig kvelden, så jeg får se på Hver gang vi møtes en eller annen gang i dag, da. Men jeg er ikke helt klar for frokost enda, selv om det er en del timer siden jeg spiste, men noen ganger så orker jeg ikke å spise med en gang jeg har stått opp. Nå er den håndkremen her så å si tom. Jeg tror jeg kan skvise litt mer ut av den. Og så lurer jeg på om jeg skal klippe av toppen og så skrape ut resten. Nei, så jeg tenkte det at jeg skal ikke spise frokost riktig enda. Kanskje jeg tar meg en kaffe, og så kan jeg pusle litt, og så spiser jeg frokost etter hvert. Jeg tror det blir planen. Men da starter vi søndagen i hvert fall. I dag så kommer det også podcast, så det skal jeg huske å legge ut om på Instagram Stories når denne episoden har blitt lagt ut, men det er jo fortsatt noen timer til. God morgen! Klokka er, jeg vet, Mikkel våkna klokka 4 i dag, så han skal nok sove ganske snart. Jeg fikk sovet litt grann mens han var våken og satt i senga si, men ikke så veldig mye. Og det jeg sov, det var liksom ikke god søvn, for jeg er så klar over at han er våken. Morgen. Jeg er litt noe klær på hvorfor jeg ikke sitter frokost på igjen da. Ja, jeg kommer nå. Snart. Dame som sitter inn i skapet. En bok av Petter E. Larsen. Ja, så Mikkel skal vel sove lur nå sånn ved 9-tida, tenker jeg. Da tenkte jeg at jeg skulle i hvert fall prøve å slappe av litt. Og så ja, kommer Maria og Mari klokka 12 som ungene. Så det blir veldig koselig. Og så er det en del rent tøy som jeg må brette og legge på plass i dag, for at alt er klart i uka. Det er bra. Men da skal jeg gå og sette meg ved frokostbordet. Spise litt frokost. Så ses vi etterpå. Har fått sortert i ulike hauger. Nå har jeg sortert alle brikkene, men hvor skal jeg begynne da? Jeg hadde egentlig tenkt å begynne på gresset, men jeg tror det er litt tungvint, så jeg tror jeg skal begynne på det som er nede i hjørnet her. Og så
For jeg ser hvor mye jeg gjør før jeg gjør noe annet i mellomtiden. Jeg har ikke veldig travelt. Jeg skal filme dag på onsdag, så det bør være ferdig innen det, for da trenger vi mest sannsynligvis bordet. Klokka har blitt 3:10, og jeg er ferdig med puslespillet. Dette var overraskende lett å pusle, jeg hadde glemt det. Men jeg hadde alle brikkene, så da kan jeg bare få lagt det sammen og gitt det bort. Jeg tror ikke jeg kommer til å selge det her, jeg tror jeg kommer til å spørre om det er noen som vil ha det, fordi at det er et par av brikkene som var litt sånn bøyd og sånn, og da har jeg ikke lyst til å selge det. Men nå er det på tide med litt middag. Jeg kjøpte meg jo en pizzadeig på 50% tidligere i uka, så jeg tenkte jeg skulle lage det til middag. Det ble litt sånn ristepizza på en måte. Jeg hadde noen sånne peppers kjøttboller-ting, kyllingpålegg som jeg tok opp fra fryseren for å ha på pizzaen. Jeg hadde noe sopp, og så har jeg tatt litt ananas. Og jeg vet det er ikke alle som liker ananas på pizza. Jeg synes det er veldig godt. Og så skal jeg selvfølgelig ha litt revet ost oppå, som jeg har igjen fra når vi spiste taco. Klokka er nå 16:22, og Petter og Mikkel har dratt av gårde for svømming. Det er favorittdelen av søndagen til Mikkel. Han elsker det. Så jeg synes det er veldig fint at de fortsetter på det. Så ja, da har jeg litt stille og ro her, holdt jeg på å si. Mens de er der, og så blir det da middag når de kommer tilbake igjen. Så jeg fikk slappe av litt i sted mens Mikkel sov, men jeg sov ikke noe selv, men jeg lå på sofaen og slappe av litt, noe som var litt deilig. Og så kom jo Maria og Mari sammen med ungene og var her en stund. Så nei, det er søndagene går overraskende fort for tiden. Jeg skjønner ikke helt hvor timene blir av, men sånn er det når det er helg, kanskje. Da går tida litt ekstra fort. Det er litt morsomt, for jeg tok på meg denne genseren her helt ren i dag, og jeg tror jeg kan telle sånn 14 flekker på den her nå. Bare på disse få timene man har vært. Altså, få timer, men nei da, så den må vaskes. Småbarnsliv, sier jeg bare. Jeg tror jeg sier god kveld nå, holdt jeg på å si. Takk for i dag. Har ikke vært sånn kjempegod form nå på kvelden. Bør ikke gå i detaljer på hva de er. Men har vært litt sånn smådårlig. Så jeg tenkte det at jeg skulle prøve å se om jeg bare kunne ta så legge meg litt tidlig, selv om jeg sovna jo relativt tidlig i går også, men kanskje like greit å bare finne senga nå. Så det er jo hele tiden det står en tom dorull her, som jeg hele tiden blir sånn, hvorfor står den der, hvorfor kaster den ikke? Men så kommer jeg på det at det er Guro som har tatt vare på den, for at når hun og Petter var i London i august-september, så kjøpte Guro en sånn lifehack-bok som vi skal teste noen greier i en video. Og da trenger vi den, så det er derfor han står der. Jeg bare driver hele tiden og holder på kasten. Men skal prøve å la være med det da, siden Guro har jo tatt vare på den for en grunn. Skal vi se om vi får noe ut av den her da. Så ja. Tenkte jeg bare skulle kanskje han er tom, kanskje? Kom igjen da. Litte grann til. Det var ikke noe å skryte av. Nei, jeg tror jeg. Der fikk jeg ut litt. Men jeg tror jeg må klippe den opp for å få ut resten. For nå er den det man fint kan kalle tom. Men tusen takk for i dag, folkens.
Håper dere har hatt en fin søndag og en fin helg. Og så snakkes vi i morgen. Kanskje. Hvis jeg føler meg bedre. Vi får se. Men ha en fin start på uka, og så snakkes vi. Da er det på tide å si natta, så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.